Velkommen! Vi skal i denne filmen se på hvordan vi kan lage en todimensjonal liste, eller en tabell. Vi deklarerer en todimensjonal liste ved å skrive kommandoen var, og skrive den en navn. Vi kan lage en tabell som inneholder noen dyr. Så skriver man new array på denne måten her. Det vi kan gjøre nå er å fylle den med litt innhold. Vi kan skrive dyr. Og så husker vi kanskje at denne firkantparentesen fortalte litt om hvilken linje vi var på i lista vår. Men det vi skal gjøre nå er å fylle da hver linje i denne dyrelista med en ny liste. Og da kan vi jo ta for eksempel norske dyr på den første linja. Og det er jo, kan jo være en elg. Sånn. Det kan være jerv. Skal vi se. Gaupe kan vi ta med. Og så kan vi ta med til slutt ulv. Der har vi med fire dyr. Bare tre av de er rovdyr, men det vil være greit. Så kan vi ta en ny linje. Vi kan ta afrikanske dyr, da kan vi ta det. Da har vi jo løve, vi har flodhest. Vi kan ta med sjiraff. Og så får vi ta med en til der, da. Ta med hyene, da. Så har vi med fire der, sånn. Vi kan ta med en til. Jeg vet ikke helt hva det skal være. Vi kan ta fugler, da. Svane. And. Skal vi se. Skal vi ta for noe mer her, da. Svane, and. Spurv har vi tatt med her, sånn. Og så kan vi ta med papegøye. Ja. Da har vi med fire ulike fugletyper her, sånn. Og poenget her er at vi har en todimensjonal tabell. Så hvordan får vi så informasjonen ut fra denne tabellen? Jo, da kan vi skrive ut i konsolloggen. Og så kan vi se her, da. Hvis vi ønsker å få tak i det elementet her, flodhest, så ser vi at det ligger på linje nummer 1. Og så ligger det på plass nummer 0, 1 utover. Så da skriver vi egentlig bare plassen til det elementet vi skal ha ut. Nemlig hvilken linje det ligger på, og hvilken plass det ligger på. Husk å starte å telle på 0. Så hvis vi nå lagrer dette her, og kjører programmet, så ser vi at da fikk vi ut flodhest. Hva med spurv? Den ligger på linje nummer 2, og element nummer 0, 1, 2, den også. Linje nummer 2, element nummer 2, når vi begynner å telle på fra 0, 0, 1, 2. Da kan vi se om det også stemmer. Vi laster programmet på nytt, og da ser vi fikk ut spurv. Og så kan vi da prøve hyene da til slutt. Den ligger på linje nummer 1, men posisjon nummer 0, 1, 2, 3. Så da går vi på linje nummer 1 og posisjon nummer 3. Da bør vi forhåpentligvis få ut hyene. Så det er slik man lagrer og henter fram informasjon i en todimensjonal tabell.